spørsmålstrinnet. Det støy dere sikkert hører er, eller jeg på noen andre sitter, og så er det selskap, og så blir det så mye bråk. Ja, men som jeg sa, jeg skal spørsmålstrinnet. Jeg fikk ikke tatt med alle spørsmålene. Det er noen spørsmål jeg har liksom sagt. Nå er spørsmålstrinnet på vei. Så jeg har fått kommentarer i det innlegget. Med spørsmålstrinnet, det er overskriftene spørsmålstrinnet. Det er den som liksom til, så da har jeg tatt din kommentarer derfra. Ja. Hvordan klær du deg? Dere kan se på outfits, eller på bilder. Da er det sånn som du heter klær da. Ja. Er du feil admiral P? Nei. Eller litt. Han har en kul sang som jeg vet om. Ikke så mye mer. Hvor mange følger bloggen din? Hver dag så er det rundt 100. Bruker du mye sminke? Nei. Hva gjør du på fritiden? Danser, er med venner, shopper, smink med. Nei, det tar jeg bort liksom. Ja, egentlig det. Hva liker du å gjøre? Danse, være med venner, shoppe. Og det andre jeg sa. Hvem pleier du å være med? Bestevennene mine. Som jeg ikke gidder å nevne opp nå, men de jeg leker med som er, eller ja, er Sivert, Sunshine, dashblog.no, Alexandra, Alex, SMXD, dashblog.no. Så, ikke noen veldig ofte, men Julie, love you, Julia. Rikki, KL, dashblog.no. De som jeg husker, litt Kristel, det er ikke så ofte, men litt. Hvorfor begynte du å blogge? Jeg startet å lese blogger da jeg var 7 år. Så har jeg bare hatt lyst på det hele tiden, og så nå har jeg begynt å gjøre det. Så det er egentlig derfor, og så har jeg litt veldig godt blogget til nå. Fordi det er sånn, eller ikke blogget til sånn, men blogger. Det er kanskje litt bedre å si. Hva er favorittfaget ditt? Fargen, innskyld, jeg har sånn, jeg leste mellom alle spørsmålene, og da står det faget ditt og fargen. Så da er jeg litt sånn usikker. Fargen min, de lyser, litt sånn rosa, lyserosa og sånn. Kan du linke meg? Vet ikke. Hva er favorittfaget ditt? Der kom spørsmålet. Favorittfaget mitt, det er engelsk. Favoritthobby, dans, favorittplagg. Kan sikkert ta en outfit, bare at det står favorittplagg. Nei, outfit, innstrekk, favorittplagg. Favorittbær, bringbær og jordbær. Favorittfilm, Lily Blom igjen, eller Lily Blom da, som du sier på norsk, eller tyske på, men jeg sier det på engelsk, men ja, igjen. Jeg så på igjen den i går, og det var veldig gøy, og så er det Resident Evil da, Afterlife. Det er sånn skikkelig bra film, og så er hun i fengsel og sånn. Ja, og så er det sånn mystisk på en måte, og så nå er jeg midt i toeren. Den har jeg på dataen. Favorittsang? Mm.
øverste favorittsang. Tror jeg. Ja, bestevenn. Bestevenn nå? Kanskje... Nei, jeg har ikke noen bestevenn, men jeg har vel noen venner. Er det sosial? Veldig. Liker du å synge? Helt greit. Hvilken skole går du på? Trenger ikke dere å vite. Er den hårfeten du har noe naturlig? Ja. Altså, det er vel mange som tror at jeg har bleka den. Bleka håret mitt. Men det har ikke jeg... jeg skal ikke farge det før jeg kanskje går i åttende, tenker jeg. Eller syvende. Ja, jeg vet ikke, men nei, jeg har ikke gjort det. Det var en som protesterte på at jeg hadde bleka det, men nei, det har jeg ikke. Var det alle, eller? Hvem lagde den dritfine heteren din? En blogg som heter glendes.blogg.no glendes.blogg.no Ja, det var alt. Så håper jeg det likte videoen.